Men jeg kunne tenkt å spørre deg litt mer om denne garden som du vokste opp på. Ja. Og hadde det dyr på? Ja, sau og geit. Sau og geit? Noen få. Få geit om vinteren. Jaha. Sånn med noen som eide selv. Jaha. Vi hadde litt hjelp som mann. Og sånn med noen få sau som hadde saukjøtt. Ja. Hadde det kyr? Det er bedre å få gjetene også, og så fatte søv. Men brukte det mjelk til gjetene? Ja, det brukte vi. Fint i kaken, mjelk og sånt nå, vet du. Ja. Men hadde jeg ikke brukt for kyramjelk også? Ja, men da kjøpte vi det. Ja. Så når du vokste opp i... Når du var unge, da var det geit og sauer de hadde. Ja. De hadde med, de hadde like at de hadde noen igjen etter vi flyttet av ifra. Men så var det trøtt og lett og lagt og sendte alt sammen. Ja. Men hva brukte de geitene til da? Brukte geitene? Ja. Det var få geiter som er fødde. Ja. For de brukte de til å lage ost, vet du. Ja. Hvem var så kom med fogjelden? Det var Dyrkoldebotten, hette han. Ser du han? Det var han, de hadde de fleste der. Ja, akkurat. Ja. Han var jo stor på geit og geit hos da. Det var han som hadde forretning i Haugsdalen da? Ja, det vet du det, ja. Ja. Ja vel. Ja. Hvor mange fogjelder hadde du? Nei, det var vel en 12-14, tror jeg. Jaha. Ja. Hva er denne gjekten igjen da? De gikk da på øynene. Ja. Ja. Men det var høy og bra høytidig og ja. Slo som mann. Hva hadde det nytte til da? Hva var nytten det hadde til å ha deg? Det var leir da. Du fikk betalt? Ja. Hva fikk det da før? Nei, jeg tror jeg husker det var en sånn at det var 140 kroner, 150 kroner på slutten du fikk for en geit om vinteren. For en geit? Ja. Og da måtte du fôre og... Ja, da måtte du stelle den, og så fikk du, hvis du fikk 2 ti, så fikk du regna. Du skulle bare levere den med 1 ti. Når de tida, vet du. Ja, ja, riktig, ja. Så fikk du andre, hvis ja, de hadde to. Ja, akkurat, så da lå gå med. Nei, da tilfikk jeg. Ja. Da til det gi. Da fikk du et ekstra, ja. Selv, jo. Ja. Men var det mange som hadde fôrgeit her i området? Ja, ja, var det. Ja. Det hadde de. Både på Dyrøyne og på Lisnes hadde de, og ja og ja da. Ja. Så de på deg så en brukbar butikk dette da? Ja, ja det var verdt ut av meg. Ja, ja. Absolutt. Det krevde ikke så mye stell kanskje? Nei, de måtte jo ha høy, og ja. Ja, stell måtte de ha. Ja. De måtte jo passe deg godt. Ja. Ja. Men gikk de mye ute om hele året? Ja, nå var det verdt det å være ute, så var de ute. Ja. Men hadde det i løa og flor ja. Der ute? Ja, ja. Ja. Det var jo ofte vanlig at de hadde en kyr eller to også. Å ja da, men da hadde de ikke vært. Hvor hadde de seg at de ikke hadde da? Nei, nå hadde de nok dyr til da, vet du. Du måtte ha litt da. Hadde ikke nok fôr? Nei, nei. Ja. Men hva fôret geitene med om? Hva var de åt på? De åt på tørrøy, du måtte jo ha tørrøy til de. Ja. Og så gikk de ut og åt, men så hadde de mye tang. Ja. Det var tangrik. Ja. Men det var jo så det gikk på. Ja. Gikk de i fjære og åt kjøl, eller? Ja. Oi, oi. På tom. Oi, oi. Hadde de noen høne og sånt? Ja, det hadde de. Hadde de noen høne, så er det egg mot meg, vet du. Grisåk? Ja. Ja. Og hadde de flere griser, eller? Nei, de hadde en gris og en gris. En gris? En, ja. Han tok de så det gikk de ut. Ja. Ja. Som vanlig. Ja. Men... Slakta det selv, jo. Hvem var som slakta? Det var en kar på Risnes som slakta. Ja, hvem var det? Naboen.
Merket det krigen og matproblem på den måten? Krigen merket meg jo, vet du, men vi merket ikke noe med maten direkte. Det gjorde vi ikke. Når du var unge og gikk på skolen, ja. Hva var vanlige maten du hadde som til hverdag, altså hva hadde du til frokost? Og... Nei, hva hadde du? Hva var det du hadde? Baka i brød selv, eller? Jeg bakte brød. Ja. Jeg bakte brød, og så hadde jeg egg, og kokte egg, og stekte egg, og så... Ja. Til frokost? Ja, for å koke egg. Ja. Egg til frokost? Ja, det var også viktig. Kokte egg, da? Ja, da. Ja. Og så skjeve? Skjeve. Men hadde du med deg, nesta på skolen? Ja. Hva var det da? Skjeva. Hæ? Ta skjeve. Skjeve. Hva hadde du på deg da? Nei, da kan jeg ikke huske det, men det var litt noen pulser. Pulser, ja. Ja, det var et bitte pulser. Ja. Lagde du pulser selv? Nei, da lagde jeg. Fikk meg dag i sånn. Ja. Ja. Lagde du ost selv? Nei. Nei? Fikk meg dag, kjøpte meg og fikk dag i. Så du lagde ikke sånn geitost? Vi lagde det ikke, nei. Nei. Men du fikk dag i det, vet du. Og middag, og hva kunne det være til middag, sånn? Nei, det var jo fisk og fiskkake, og ja. Spikemat. Spike. Fisk, ja, fisk. Fisk. Hva slags fisk var det åt mye til? Nei, det var jo torsk, helst. Så var ja. Saltet? Ja, det var mye saltet fisk. Mm-hmm. Men så hadde vi spikemakeren, og spikesillen, og... Ja. Sånn, du måtte ha en halv tinn av med spisemakeren, ja. Og du måtte ha en god halv tinn av med spisesillen. Ja. Eller så var det ikke noen saker til å sitte vinteren der med. Nei. Det måtte du ha. Ja. Ja. Men fikk du tak i makrell? Ja da, makrell fikk vi tak i. Helt ifra? Ja, da tok vi på veien da om høgstaden. Ja, da tok han på gaten? Ja. Var du med? Det var feit og fint, vet du. Mm-hmm. Det var litt feilt. Var det om sommeren da også? Nei, helst på høsten. På høsten? Ja, det var feilt, vet du. Ja. Men var du med å fiske makrell, at du brukte sånne stenge, trove? Nei. Ja, men det var vel sånn lite grann da. Ja? Ja, ikke noe. Så dorga med trove? Ja, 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 ja. Var du med på det? Ja. Ja, var det. Hvordan var det før jeg gikk? Det var en tinnbeiter da, ja. Du kjøpte, som var ferdig, som var sånn, så, ja, det var så stor en fisk og sånn. Ja. Og da hadde du en tova som knytte dem på, og så var hun helt ramm, og helt fint. Det skulle gå fint, det var blank og fint. Ja. Det måtte ikke være noe annet. Snart hadde du sett ut, vet du. Men så hadde du to stykker, en på hver siden på båten. Og var du alene i båten da? Nei, men som regel er det en far eller annen som hadde med til det. Og da enda ro, og en til å kunne bite og sånn som er det der. Du kan ut i fjernet, ut av det her, til beitene, så det bare er et hele styr. Ja. Nei, det var ikke noe så varmt og brød da, vet du, men det var noe mat. Ja. Hva slags tøm var det hadde da? Nei, det var godt. Ja, men da er du kommet på 50-tallet da. Å nei, de hadde noe godt tidligere. Å ja. Den plasten? Nylongaten? Ja, godt, ja. Ikke til Nylong? Godt hadde de. Kommer så tidlig så før. Ja, da var det, men de fikk han under krigen. Fikk de godten under krigen? Ja, de hadde noen forbindelser som de fikk. Så fikk de bytte de fisk, og så fikk de godt igjen. Ja. Det var lov. Det er jo tjokk. Ja. Ja, det var ikke noe fint. Nei, så den du mener at gutten kom under flyet? Ja, de hadde den. Ja. Ja. Men for ellers så måtte de vel ha noe... De hadde forbindelser, vet du. Ja. Men kanskje jeg tror jo hva de hadde til å... Det var med noen bamstrove. Bamstrove, ja. Ja, akkurat. Så det har vært mye sild og fiskt
Som middagsmat da? Ja, det var det. Det var det. Søndagene hadde vel kanskje noe? Ja, det var mer som kjøt da. Mer som kjøt, ja. Lapskjøt, for å si det sånn. Ja. Så da var det på Kjølberga med sau og kjøt da? Ja, det var ikke noe nødt sånn. Nei. Nei, det var det ikke. Det er det med smale hoved. Hva gjorde du med det da? Det er saltalium som tørker. Salt og tørker? Ja, kokte de. Men jul hadde de kokte de, tror jeg. Sittende søndag? Sjette søndag? Ja, det var noe sånt. Mm-hmm. Men flodde de eller svidde de? Flodde de. Flodde. Ja. Ikke svidde. Å nei. Salt og? Salt og flodde de. Salt og flodde de. Ja, så. Ja.